2 hours later. Eventually. A few moments later. En stein! Ja! Storhamar vant! Storhamar vant! En stein i skolen. Yes! The next morning. Er det tirsdag etter skolen? Nå kommer det bil! Ja, Det er egentlig ganske bra vær, sol og blå himmel og sånn, men det er vel høst da. Og kaldt, så jeg må sykle med handsker og lue og sånn. Og ja, det er kaldt egentlig. Og nå holdt jeg på å sykle ut av veien. Så ja, men i hvert fall. Skoledagen er ferdig, det er fint vær. Det er litt kaldt, men... The next morning. Torsdagsmorgen. 1 grad ute. Jeg skal sykle til skolen med kjeledressen. Så ja, det blir kaldt. Åh, akkurat det jeg trodde. Det er iskaldt, altså. Hadde jeg ikke brukt kjeledressen her nå, så hadde jeg... Nei, da hadde jeg vært for kaldt til å leve. Men hvis vi skal se på lysesiden, så er det jo ganske fint vær. Sola skinner, og det er soloppgang. Fine farger i høsten nå. Altid viktig å se den positive siden av saken. Så vi får bare, ja, gjøre det. Ok, da har jeg kommet meg på skolen. Ganske kald. I hvert fall på finene, men ja. Det jeg skulle si er i hvert fall at jeg er på en måte big announcement. Fordi i dag er det torsdag. Mens i morgen er det fredag. Du lyst sikkert edderkryss. Hva skal du denne helgen her? Og det skal jeg fortelle av deg nå. Altså, jeg skal til... Bang. København. Danmark i helga. Yeah. Så dere får egentlig bare, basically, bare følge med på hva som skjer i København. Det kommer, vet du. Jeg skal vlogge litt her, så ja. Ha en fin dag. Eventually. Ok. Her er dilemma. Seriøst, det er sykt irriterende. Om morgenen er det 0 grader, eller minusgrader. Og på etterskolen, så er det sol og blå himmel og 11 grader. Det er sånn der, og hvis jeg tar meg kjeledressen, så er jeg bare genser, og det er for kaldt. Men da må jeg bruke kjeledressen, så da blir det sånn der alt for varmt. Eller nei, egentlig ikke for varmt, men det er sånn der stress. Det kunne ikke bare vært sommer hele tiden. Hater alt annet enn sommer. Eller vinter er helt greit, men... Men ja, nå skal jeg da sykle hjem. Chille henne hjemme, så spiller jeg fotballkamp i dag, men ja, kommer ikke til å filme det akkurat, så ja, for vi får se oss til en annen gang. Ja, jeg har jo sagt at jeg skal til København i morgen, men ja, sier det en gang til, så dere blir påminnet. Snakkes! Tomorrow. Ja, da kjøper vi deg. Trigger me the press people button. Nobody chat come face me with some.
Like how me have 22 in a miss up. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger me no press people bun. Nobody chat confuse me with some. Like how me have 22 in a miss up. Then I feel so forget the next thousand fool. Anytime you ready pull now we see start war. See who love is spread it out but from the style is the bomb. The bomb, the dang, diggy diggy. A room one up here with the bomb, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the dang, diggy. 2 hours late. Sånn, nå går vi ut av flyet. Og nå vi på flyplassen i København. Nå vi i København. Flyplassen i København. Og her det danske pølser. Jeg tuller, jeg vet ikke om det det. Men la oss sjekke det ut. The next morning. Blir alt. Alt for Norge. Offrer alt. Om vi må. Vi grønn, hvit, svart. Hele fotballaget vårt har ikke bart for Norge. Vårt bedre land. This is great banter. Nå det en vlogg, og nå skal vi si at vi har spilt fotball, og vi skal spille flere kamper og sånn. Nei, det vil jeg ikke si. Stemningen på topp. Daniel! Bang! Klinkte den lagknappen? Smelter den lagknappen. Sondre! Ok, så nå har vi spilt 3 kamper i dag. Vi har tapt 1 og vunnet 2. Så vi i semifinale. Og ja. Så for siden vi i semifinale, så må du huske å bang! Klink til lagknappen. Ja, ikke smelt til. Du må klink til lagknappen. Ja. Ok, der så glemte jeg å si at vi vant 4-0 mot Oslo 2 i semifinalen. Som da gjorde at de kom til finalen. Så det var ganske gøy. Og ja, forresten, det var leggstue. Oh, Bergen by. Oh, Bergen by. Oh! God morgen. Nå det finale. Og vi skal spille finale mot Molde. Kjø. Nå skal vi ta litt vlog footage her. Nå skal vi tur i København by. Senter. Og så skal vi ta fly hjem etterpå. Det ble sølv. Vi tapte i finalen. Skal ikke nevne hvor mye vi tapte, men vi tapte. Så da blir det å jette bort til Norge, så tar vi det derifra. Tommel opp. Copenhagen nydelig. Copenhagen veldig fin. Se så mange fin bygd. Nå, se hvordan det i København. København nydelig. Se på de bygningene her. Og nå skal vi få oss litt danske pulse. Nei, jeg tuller med det. No, God, please, no! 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 Og nå skal vi spise på Burger King. Her maten min klar. Som dere ser, her maten min. Koster bare 61 kroner. Det digg mat på 1, 2, 3. København svikte ikke. Denne byen råtøff. Jeg elsker denne byen. Who are you? Så det kult. Se på det flotte landskapet her. Danske hotdogs. Det bare helt fantastisk. Denne byen bare helt fantastisk. Jeg bare elsker denne byen. Det så fint. What? Så denne utsikten her, folkens, den
Den er helt fantastisk! Vakter! Er turen i København ferdig for denne gang? Da er vi på vei hjem. Skal ta fly. Så ja. Let's do this. Ja, selvfølgelig. Jeg kjøpte meg en Red Bull. Og det er ikke bullshit. Det er faktisk sant. Så ha en fin dag. Ta deg selv på brystet og si at du er en kul person. Da er det blant mine siste sekunder, eller minutter, i Danmark. Fly, ser du her. Det er en Norwegian fly. Nå skal det bli godt å komme hjem. Slapp av. Hey, skole i morgen. Yay. Goodbye. Now I'm going to listen at some music. Oh, du var fremme da. One eternity late. Men ja, folkens, det var alt jeg hadde for den videoen. Kom trygt hjem til Norge i går. Gikk tom for batteri, så kunne jeg ikke vlogge mer, men nå er det i hvert fall mandag morgen. Jeg skal sykle til skolen og sånn, så jeg bare avslutter videoen her. Beklager at den ble litt lang, og dere måtte vente litt lenge på den, men det går bra. Så ja, ha det bra.